Salam aleikum. Tusen takk for invitasjonen til å komme hit. Og tusen takk til Ahmadiyya-menigheten, som jeg opp gjennom mange år som næreste nabo har fått fantastisk respekt for. Det at dere som selv vet hva religiøs forfølgelse betyr, har tatt initiativ til et møte i toleransens navn, er bra og imponerende. Fortsett sånn. Det er et viktig initiativ. Vi lever i en verden med mye håp, mye framgang. Millioner er løftet ut av fattigdom. Vi ser et afrikansk kontinent hvor det er mye håp. Mange lærer å lese og skrive. Mange skaffer seg jobb. I Asia ser vi mye det samme, også i Latin-Amerika. Men samtidig så lever vi i en tid hvor vi nå har en flyktningesituasjon som er så alvorlig som den var i 1946 i forbindelse med Indias oppløsning og India-krigen. Det betyr at det er mange mennesker internt i ulike land som er på flukt. Vi ser at det er mange som forsøker å komme til Europa. Vi ser at dette preger den politiske dagsordenen i land etter land, og vi opplever at intoleransen og hatet er sterkere, og de lettvinte løsningene er flere. Dette må vi ha en motkraft i forhold til. Vi ser at religion får skylda for krig og konflikt. Og vår evne til å vektlegge de grunnleggende årsakene som fattigdom og manglende framtidstro som vi ser i deler av Midtøsten, er ikke like vanlig å ha på den politiske dagsordenen. Her i Oslo har vi opplevd 22. juli 2011. Vi vet hva terror er. Vi vet hva intoleranse er. Og vi må ha en motkraft mot det, og her spiller de religiøse miljøene en betydelig rolle. Jeg tror mange av dere som sitter her vet hvilken rolle de ulike religiøse samfunnene i Oslo spiller for å hindre radikalisering, som har evne i sammen med skolen, i sammen med politiet, på et tidlig tidspunkt å kunne fange det opp, fordi vi lever i et tillitsbasert samfunn. Og det at vi lever i et tillitsbasert samfunn er ingenting å ta på selvfølge. Når vi nå skal fortsette arbeidet med inkludering, integrering, så er det viktig å fortsatt skape tillit. Den innsatsen som blant annet politiet har gjort i forhold til Groruddalen for å få ned kriminaliteten her, er intet annet enn imponerende, og den er basert på tillit. Jeg vil også benytte anledningen til å rette en advarende pekefinger. I denne tiden, de kreftene som spiller på deg og meg, vi og oss, som mistenkeliggjør andre på bakgrunn av tro eller legning, er ikke med å bygge opp det tillitsbaserte samfunn. Det tillitsbaserte samfunn som er et bolverk mot parallellsamfunn. Det er det vi opplever i deler av Sverige, i deler av Belgia, er at noen ikke lenger har tiltro til samfunnet. De bor i og lager et parallelt samfunn. Den eneste måten å garantere seg mot det på er åpenhet, toleranse, både fra det storsamfunnet og fra de andre. Derfor er det viktig at dere har sånne seminarer. At man strekker ut en hånd, at man advarer mot de kreftene som ønsker å splitte og mistenkeliggjøre på bakgrunn av rase eller legning.
Det er oppskriften på et parallelt samfunn. Så la oss også benytte anledningen til å slå en ring rundt det gode arbeidet som gjøres, rundt toleranse, rundt integrering, rundt det å inkludere mennesker gjennom å gi dem muligheten til å lære et språk, gjennom å gi dem muligheten til å ta seg et arbeid for å greie seg selv. Det er fyndord for oss i Oslo. Det er det vi jobber med. Vi ønsker at folk skal tidlig komme ut i barnehage, tidlig lære seg språk, kunne bli en del av samfunnet. Det er bolverket mot parallellsamfunn, og at vi sammen kan leve i trygghet. Det er det sikrere, mye, mye sikrere enn våpen og beskyttelse. Det at vi samtidig stoler på hverandre. Lykke til videre med et fantastisk viktig initiativ. Tusen takk.